en gang et vikingskip som het Ramsalt. Han endte sine dager i Isfjorden for snart 1000 år siden. Det sies at han hadde en stor gullskatt ombord. Velkommen til årets vinterfiske. Det er nå vi må sørge for at Lunvik får nok fisk, så vi klarer å holde havna vår i live. Har partysesongen startet allerede, eller? Vet hva er dette her for noe? Kom hit og stjele fisken til alle trålene. Game over, Lunvik. Hvis ikke Lunvik gjør det svært godt under årets vinterfiske, ja, da må jeg dessverre stenge havna her også. Lunvik hadde faktisk hatt bruk for en ekte skatt nå. Deg vekk fra skatten min! Når en du møter tar deg med og snur din verden helt opp ned. Du, Elias, vil du være venn med meg? Ja, klart det! Vi skal jo redde Lunvik sammen! Du, Elias,